dere. Velkommen til noen fredagspåfyll. Det var så utrolig koselig at det har kommet så mange. Selv om vi dessverre knapt nok har stoler nok til dere. Vi har jo en av bygdas store forfattere på besøk, så det er jo ikke så rart. Her ligger en haug av bøker han har skrevet. Og det han skal fortelle om i dag er en bok han holder på å skrive, som kommer med vårløsningen i mars. Og det handler om Årnes. Jeg må også si at Øystein Smith er den eneste hittil som har blitt nominert som lokal forfatter på kultur- og idrettsgallaen. Så vi har en storhet her i dag. Ja, ok. Ja. Han er en veldig, veldig koselig og omgjengelig høyhet, det må vi si. Det var en stund jeg knapt nok møtte på en eneste menneske som ikke hadde snakket med Øystein Smith og fortalt sin historie om gården. Og det er veldig koselig, jeg og Øystein hadde en liten prat om det akkurat nå, hvor flinke norske folk generelt er til å tenke med stedet de er på. Alle de historiene, det betyr så mye for oss. Å huske historien og hvor folk kommer fra. Og jeg har studert portugisisk, og hun, portugisiske professoren, hun syns det samme, hun syns vi nordmenn er så fantastisk vakre, fordi at vi alltid skal knytte hva vi sier til stedet. Det er en veldig typisk norsk ting i vårt språk å si at jeg satt og tenkte, jeg gikk og snakket, ikke sant? Så sted betyr mye for oss. Og dette er en slags oppvarming til neste gang, hvor vi også skal snakke om Årnes og stedsutvikling. Men nå skal vi få historien om Årnes. Takk, Øystein Smith. Ja, da er jeg på, ja. Ja, det blir jo nesten forlegent, og det er jo, som jeg har sagt til noen av, dette blir jo nesten en tentamen, kanskje en eksamen, å fortelle om Årnes før og nå. Det er jo et voldsomt omfang av stoff som vi prøver å komprimere i noen skrifter og bøker, og vi er jo da, som hun sa, ikke ferdig med det ennå. Men stort sett så er jeg ferdig med skriveriene, men det skal jo settes opp og redigeres og finpusses og leses om hverandre. Så, og det å skrive lokalhistorie, det er som jeg tenkte på, det er jo egentlig å skrive på bevegelig mål. Det endrer seg jo fra time til time, fra minutt til minutt, så plutselig dukker opp en ny forretning, så legges det ned en forretning, så er det noen som blir tilkjent, kan vi si, Nes kommunes servicepris, som Årnes Port ble gjort nå, som ble dannet i 1961, men som da holder på fortsatt og er da veldig levedyktig. Altså, men så må jeg da inn i teksten, da, så må jeg korrigere, og så er det nye utgaver, og så videre. Og så mange folk, ja. Og det er jo, jeg ser jo, det er mange lokalhistoriske interesserte folk, og som da har veldig stor kompetanse på det også. Det er jo for mye å gå gjennom det som var Årnes og før og nå. Jeg sa jo sist jeg var her at det blir jo en litt annen vinkling på det enn selve Årnes sentrum og så videre. Jeg har valgt å gå på de omkringliggende elementer som vi skal se på, men mye om gårdene rundt omkring Årnes. Og hva som var, kan vi si, forutsetningene eller myndighetsutøvelsen i de tidligere tider for disse bøndene som var de som bar hele samfunnet. Så det er det vi får prøve å få på, så får vi se hvordan vi kommer igjennom det på den måten. Det er, som sagt, prøvd å komprimere en god del, men allikevel så blir det veldig omfattende. Men vi får starte opp, så får vi se. Jeg har jo liksom ikke den veldig profesjonelle i forhold til sånn framvisning, men
vi får rulle nedover, og så er det, kan vi si, at denne presentasjonen som jeg skriver, da, det er et lite innblikk i et bokprosjekt som er initiert av Årens historiske selskap. Og det er et historielag som har blitt stiftet i 2014, for som det heter, å dyrke, spre og interesse for å bevare stedets historie. Som en del av formålet ønsket historielaget å utgi en bok på Årnes, om Årnes når de rundet 10 år, og det er nå. Og da ble jeg forespurt om jeg kunne gjøre et forsøk på det, og har jo siden på et års tid har jeg da holdt på med innsamling og skriving om dette, og jeg har da støttespiller i dette, som er en redaksjonskomité som består av Ari Larsen, som er eier Kjell Aasum, som følger prosessen. Så er det sånn, når du begynner på ting, da, så vokser jo ting, og da må du kanskje ha med det, så ha med det og det. Så stoffmengden er nå blitt mer omfattende enn antatt, så det vurderes nå ut i to bind. Det som jeg fikk kjeft for når jeg skrev skolehistorie, at den var for tjukk. Den var på 550 sider og kunne ikke leses på senga. Så det har vi tatt hensyn til nå. Så er det da Årnes historiske selskap, det er altså Falkberg-lagets leder nå, det er Paul Larsen. Ja. Så er det Årnes stasjon fra 1862 og Årnes brua fra 1909, det skapte Årnes som handelssenter og administrasjonssenter. Men så er det det jeg kommer litt mer inn på, hvordan var livet på Årnes, og de nærliggende områder før den tiden. Og hvordan kom vi hit, eller dit vi er i dag. Og da kan vi ta litt om Årnes navnet, som sikkert en del kjenner til, men det er jo et nes, da. Og det neset, neset er ved åa, og dette er jo ikke så mye han er borti lenger nå, men altså genitiv form av åa er da er åa, og der det er Drogga også har gitt navnet til Drognes skole. Altså Årnes, det er neset ved åa, og åa, det er Drogga. Og så kommer, hvor kommer Drogga fra, da? Det er jo mange som vet, den renner jo nå ut fra Veslesjøen og renner gjennom Skreksrudalen og opp rundt Runni og nedover til Årnes igjen, og der syns den jo ikke så mye lenger. Og svinger ved Droggetoppen, og så er den lagt i rør, og kommer at litt bak rådhuset. Så er det noe som er, i Nes er det Raunes-navnet, er også et gammelt navn som blir brukt, og det er jo neset mellom Vorma og Glomma, Raumernes Nes. Eller Romernikernes Nes, eller Neset på Romerike. Og det brukes jo fortsatt i en del organisasjoner og aviser, blant annet. Raunes og Årnes idrettslag, Raunes skytterlag, og bladet Raunes, og så videre. Men det kom jo egentlig fra de aktivitetene som skjedde rundt Vormsund-området, som på den tida var senteret i Nes. En liten sånn digresjon om Olav Haraldsson, Olav den hellige, noe senere. Kanskje ikke så veldig hellig da heller, men det står en plakett ved Olavsgård hotell fra 1022. Hvor liksom dette romeriksnavnet ble tatt i bruk, hvor han kom da over fra Ringerike og nedover Nittedal og skulle... Han skulle da banke vett inn i romerikingene, som det het, og det klarte han vel, for at han gikk jo over Nittelva, der ved Olavsgård, og møtte da romeriksbøndene, men de hadde jo ikke sjans til å stå imot, så det ble jo, skal vi si, de ga jo opp da, og det er jo samme dokumentasjon i Våle kirke i Solør, så han for jo oppover her på det året der han mot for oss kristne Norge da. Så det er... Men så er det liksom, hvorfor ble det Romerike da, ikke Raumerike? Og da har jeg sett et sted at når danske styret kom her og overtok på 1400-tallet, så klarte de ikke å si Raumerike, de klarte bare å si Romerike, så derfor så ble det Romerike da. Det som er i denne boka,
Det blir veier og gater, elvetrafikken, gårdene rundt Årnes, skolene som hørte til Rottnes og Årnes, skolekretser, butikker, industri, bank og forsikring, lag og foreninger, lokalaviser og mennesker som skapte det. Når det gjelder bank og forsikring, så har jo det vært langt tilbake i tid forsikringsselskaper som er blitt etablert både for det ene og det andre, både for bygninger, for løsøre, for dyr og så videre. Til jul i Nes, da, for å reklamere litt for det, så har jeg da laget en liten historie om forsikringsselskapene i Nes, men spesielt rundt Årnes da. Nes brant altså Norden Storbrann og med utgangspunkt i Brustad, hvor han, sognepresten, hadde en ulykkelig hendelse som gjorde at han tok tak i og prøvde å skulle lage et forsikringsselskap for omkringliggende naboer og så videre. Det kan vi komme litt tilbake til. Men så er det begynt på veiene da, som hovedferdselsårene som har vært inn mot Årnes. Det er jo Østrandavegen eller Setstadvegen som går over Runni, og den ble anlagt for flere hundre år siden. Og den ble erstattet av fylkesveien gjennom Drogedalen, som sto ferdig i 1985. Men den er, det er en eldgammel vei. Likeledes Nedre Hagevei, også en veldig gammel vei. Den ble delvis opprustet da rundkjøringen ved brua ble anlagt i 2006. Øvre Hagevei derimot, som mange bruker, den er egentlig veldig ung. Den ble bygd etappevis, og det tok 15 år å ferdigstille den veien fra Fugt. Den ble bygd i 1952 til 1954. Det som var da, var at Nedre Hagevei ble brukt da til disse gårdene som lå. Og tenk på de kapellangårdene, altså Drognesgårdene, hadde jo da tilkjøring fra Nedre Hagevei over jernbanelinja. Og det medførte jo litt utfordringer av og til, som vi også skal komme litt tilbake til. Siloveien er relativt ny, den ble ferdig i 49 i forbindelse med bygging av kornsilo. Så det er litt om hovedferdselsårene, og så skal vi ta litt om en som brukte en av disse veiene da. Det var i 1597, så var det bispevisitats her, og da, det var jo sånn at kirken gjennomførte også før de formelle skoleordningene tiltak for å sjekke menighetenes barnelærdom. Og det skjedde ved bispevisitas og andre geistlige overhøringer. Så da er det fra biskop Jens Nilssons visitatsbøker og reiseerindringer i 1574-1597, så går det blant annet fram at biskopen sjekket deres børnelærdom ute i Venestangen i 1597, altså for over 400 år siden. Men det som var interessant i denne sammenhengen, det var at han kom da til Nes fra nabokundene i sør via Nedre Hagevei og båt til Nesdagen. Og ved Oldtidsveien, gamle Kongevei, i nærheten av Funsøs Arbeidermuseum, står det en minnestein med inskripsjon om denne begivenheten, og minnesteinen ble satt opp i 1979 av Raunes historielag. Så det er jo historier knyttet til disse veiene som kom også. Så er det da gårdene da, som jeg kommer til å ta meg en del av, og liksom disse offisielle regimene som de hadde å forholde seg til, og ikke minst var det skatteregimet. Og da på 14- og 1500-tallet så ble det gårdsbruk skattemessig klassifisert i forhold til antall dyr og antall dekar eller tønner land eiendom bestod av. Tønderland ble brukt gjerne fortsatt i Danmark, men det var altså i prinsippet det åkerlandet en trengte for å så en tønne korn. En slik tønne rommet av 140 liter og skulle rekke til ca. 4 dekar. Og da, så vil si, hadde du så mye, da ble du skatta for det området da, som du kunne så på. Og det ble registrert i forhold til nye, mange tønner land du hadde sådd. Så et mål, eller en dekar, er cirka, altså et tønneland er cirka 4 dekar. Det brukes vel ikke så mye. Så er det da, som vi kan ta litt om, jo, disse skattereglene da. De medførte jo sterke, eller hva skal vi si for noe, ganske sterk justis i forhold til å få inn disse pengene.
Det er jo sånn at denne skattefuten som jeg tar det nå fordi det er relativt tidlig i historien, som het Lasse Skjold, som ble drept i 1497. Dette var altså et opprør mot disse innfordringsmetodene som han brukte, som hadde foregått i mange, mange år, mange tiår. Han var jo ganske drøy i forhold til sine metoder. Han hadde jo en stridshammer som han gikk rundt og slo folk i huet med, som var litt sendrektig i forhold til å betale skatten sin. Og det ble litt utålelig for mange. Det ble et opprør, rett og slett, da, for å... Og de kjente jo brev til kongen i Danmark, til og med. Lasse Skjold hadde jo en lensherre som het Knut Alfsson. Lensherre på den tida, det var jo den som fylkesmann da, eller amtmann. Men lene var jo atskillig større. Det dekka jo store deler av Akershus og Innlandet på den tida. Men det som ser ut til å være, det er han Lasse Skjold, han var da fut. Altså, vi kaller det fogd, men fut høres jo enda styggere ut, så det blir brukt i sånne sammenhenger. Men han var fut for Romerike, men vi regner med at han var fut for Øvre Romerike, for Romerike var delt i to fogderier, altså Øvre og Nedre Romerike. Så det var nok mest, og også tilhørte deler av Hedmark, da, Nedre Hedmark. Så det var jo folk, bønder fra Nes og Odalen, som var de som organiserte seg. Og til slutt så tok de og knerte livet av han Lasse Skjold. Det står jo også at han, nå bør ikke dere lese så mye, jeg kan prøve å fortelle litt om det, men han, når han innfordret, da, så, som han brukte disse sterke metodene, så tok han litt mer enn det som kanskje var hans berettiget også, fordi han tok litt til seg selv også, og som det står et tre, han fikk jo mye i naturalia, da. Hadde de ikke penger og smykker og sånt, så måtte de ut med andre naturalia. Og som det står, han til og med så lånte han seg en pike, hva noe det måtte bety. Ja. Men så er jo dette, han drapsmann var Engelbrekt Gunnarsson, og hans videre skjebne er jo usikkert, men han klarte å rømme og dro videre til Trondheim, og det sies da at han er, at han kan være da far til siste erkebiskopen i Nidaros. Jeg kan bare vise dere en, bare ikke ta med meg ting. Det er jo Romerike historielag som har årbok for 1998, og der står det om denne skurken da, og hans metoder. Og det var jo selvfølgelig, de ble jo arrestert for dette de hadde gjort, men han, lensherren da, han hadde jo fått mange tilbakemeldinger på Lasse Skjold at han var noe overlevende i sine innfordringsmetoder. Og det ble jo omgitt fra overlagt drap til uoverlagt drap da. Og disse bøndene fikk ikke dødsstraff. Men de fikk solide bøter, både i form av smykker og penger og litt forskjellig. Og det var 180 bønder fra Nes og Odalen som fikk bøter, og de står jo oppramset her. Hvis noen der innenfor denne boka kan lånes her eller kjøpes, der står det jo over hva de måtte ut med. Selv om de slapp dødsstraff, så ble det ganske tunge bøter de måtte leve med i mange, mange år fremover. Så han var jo en hatet person, og fikk vel, som noen mente da, fortjent. Men så kommer en annen kar på banen da, litt senere. Stattholder Hannibal Sehested. Han bidro til en markant endring i å utvikle det norske statsapparatet. I 1647 reformerte han blant annet skattesystemet, og da ble en rekke småskatter avskaffet, og i stedet ble man
fikk man den kalte kontribusjonsskatten, som er omtalt som landskatten, da, og så det etablerte en matrikkel. Og da ble det jo også nede system i hvem, eller hvilke satser og så videre som skulle betales. Og gårdene ble da inndelt i det som het fullgårder, halvgårder, kvartgårder, ødegårder. Og skatten da på jorda, da ble at det skulle bli 12 riksdaler på fullgårder, 6 på halvgårder og 3 på riksdaler. På tre på kvartgårder, som det heter, og ødegårder, som det var mange av da etter svartedauden, de skulle skattelegges i forholdsmessig. Så hva var en riksdaler da, på den tida? Det var et mynt som veide en unse, og det er bortimot 30 gram, med sølvinnhold, så å si ren sølv. Og hva var den verdt da? Og men hvordan de klarte å skille det der, hvem som skulle betale det, hvem var så store og hvem som var så store, det var jo litt av et konglomerat da. Men for å anskuliggjøre det, som du sier, verdien av en god ku kunne da på 1700-tallet være verdt ca. 3 riksdaler. Så da kan man jo regne seg om til hvor mye er 12 riksdaler å betale i jordskatt da, per år. Der har vi han. De var jo stattholder, det vil si visekonge i Norge da, under Fredrik den 3. En såkalt uektet sønn av disse kongene, og det var vel en del av. Men han, du ser, de fjonga seg opp litt da, for å se litt statslig ut, men han var nok en flink kar. Jeg nevner det liksom bare for at det er hvilke regimer disse bøndene forholdt seg til gjennom middelalderen. Så er det noen definisjoner på, i tillegg til at man ble skattlagt for disse jordelappene, så var det noe som heter ryttergård. Og da det var skatteplikt som var pålagt gårder av en viss størrelse til når som helst stille med rytter og hest med utstyr og mat. Det var jo sikkert mange opp til våre dager, som, eller i hvert fall vår forrige generasjon, som det var hester på gårda bortover som var ja, kan vi si, påpekt å være klare til slike ting, langt opp til vår tid. Men så ble det jo etter hvert da, kongen og omkringliggende ville ha enda mer skatt, og da kan du si, på slutten av 1700-tallet så ble det ilagt alt det der, leilendingsskatt, provianskatt, munderingsskatt, standardkvarteringspenger, jordbok, oksrettigheter, høstearbeidepenger, skrivertoll, deinepenger, veipenger, hestehjelp, sykepenger, kongsvingetransport. Og så skulle det presten ha til prestegårdens vedlikehold. Og så var det utgifter til skolepenger, organistlønn, vekterlønn, skyss, skaffertoll. Og så skulle presten ha sitt offer, tine til offer. Og så var det lensmannstoll og sundtoll for innehaveren av Ålesund fergested. Noen syntes dette ble litt utidig etter hvert, og de protesterte jo da kraftig på hva de enkelte bønder måtte ut med i sin tid. Det var jo klart, det var belastende. Det var de som måtte betale. De hadde jo mange folk i arbeid, og det var de som holdt samfunnet i gang. Så det ble mye skatter. Så ble jo brukt en del definisjoner på hva slags gårder de forskjellige som var rundt årenes var. Og det som går igjen mange steder er kalonigods, gods som kunne disponeres av prestekolleger, kolonialkatt ved domkirke. Prestebol, altså, det høres ut som vepsebol, men det var jo altså et jordareal som hørte til prestenheten og som presten brukte eller hadde leieinntekter av. Så dukker opp noen funksjoner til, som kansleren, som førte fortegnelse over kongens eiendommer og opptatte landskylden. Han var blant kongens rådgiver og fulgte på kongens reise. Assessor var i eldre rett brukt som titel på en juridisk embetsmann som var medlem av en kollegial domstol, altså flere. Og så er det han luringen, biskop Eisteins jordebok. Det var en fortegnelse fra 1394,
over kirkens jordegods på Østlandet etter svarte dødene. Jeg sier han var en luring, men han var også kanskje en smarting. I alle fall en jordebok som har hatt stor betydning for videre kartlegging av hvem som eide hva etter svartedauden begynte å dø ut, for å si det sånn. Altså, på 1500-tallet så begynte jo disse ødegardene å bli tatt bruk igjen. Og da hadde jo han styring på hvem var det som egentlig hadde eid dem, og han hadde jo lagt det under seg, biskopen i Oslo. Så det var jo, som sagt, både smarting og en luring, men også en røddig kar som tok den jobben. Vi har noe som heter grunnkretser, og det er alle kommuner i Norge er de inndelt i grunnkretser, og det er sånne kretser. I Nes er det 52 grunnkretser, og det har som formål at innenfor hver grunnkrets så skal det foretas folketellinger. Nå er det jo ikke så mange som går rundt og teller oss lenger, for de har jo stort sett oversikt over, men helt fram til år 2000 så hadde vi besøk på døra til de som telte oss. Og det er for at det skal være sånn noenlunde ensartede befolkningsmengder innenfor hver grunnkrets. Så derfor så telte de slik. I Nes, så klart, hver gang det ble etablert et byggefelt, som Fjellfoten, som Ævli, som Kampå, som Brårud, så ble det utskilt som egen grunnkrets, for den avvik veldig mye i forhold til det gamle bondelandet som hadde annen bosetningsmønster. Så det er, ja. Også, ja, en annen ting, altså, det var jo i forhold til denne innkrevningen og så videre, så var det utnevnt en bondelensmann i hver bygd, og det var liksom det laveste trinnet i lokalforvaltningen i Norge. Fra først av var han fogdens private tjener og representant i de enkelte bygder. Og det var liksom bygdas beste bønder da, som ble vanligvis utpekt som lensmann. De var nok ganske oppegående flinke. Så skal vi se hvilke gårder vi hadde rundt omkring da, som vi skal se litt nærmere på etter hvert. Hvor mye vi får tid til det, men i alle fall det som er det vi ser da, altså på vestsida av, som vi kaller det da. Da har vi Vestre Rottnes, Østre Rottnes, Nedre Rottnes, Søndre Rottnes, Nyrottnes, Sommerord, Gulli, Knebrøtt, Åmål, Tau, Bjørk, Bølut, Vettau og Fyrhagen. Det var gårda på vestsida, som vi kalte det da. Og når vi sier vestsida, så er det da de er omgitt av det som hørte til Rottnes skolekrets. Og da skal vi se hva det var for noe. Men så har du disse navnene da, hvordan de ble skrevet. Vi ser jo, ja, Bøler, Bøler, Tveitau, Tveitau, Åmål, Åmål, Rottnes, Rottnes, Hjus, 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 Hjus. Og da er det jo det som er til venstre, det er altså gardsnavnet som brukes. Og det til høyre, det er da blitt familienavnsbruket. Og det kan jo gå litt surr når man skal drive og skrive. Så har vi da, skal vi se, det blir litt for stort, men du ser at den streken som går der, det er altså grensen mellom den gangen Rottnes skolekrets og da Vormsund eller Rommen, Lillerommen skolekrets. Og da ser du den grensen går ved Bjørk, så garen Bjørk, den hørte da til Rottnes. Og så ser du de andre garda som ligger der, altså øverst til høyre og videre. Nå skal vi prøve denne her som er Haug og Åmat og Bjørk der, og så har du da Gulli, og så har du Rottnes garda her, men det er både østre og vestre. Og så har vi da, hvis vi tar litt opp, så ser vi at det er flere. Da har vi Rottnes på den siden. Der ligger jo både østre, vestre og nedre Rottnes i det området her.
Og så har du Søndre som ligger her. Og så har du Bøler og Tvedthaug. Og innimellom her, nedi her, så ligger da Fyridalen. Men Fyrihagen, den ligger jo her da, vel, Jon? Omtrent, i alle fall. Men her går også grensen da ved Korsmokrysset for skolekretsen, og den gjør den jo fortsatt også. Årenes skolekrets deler jo det her i forhold til Udnes, som nå var i sin tid, eller nå er jo Neskollen. Så det er, de gårda lå der, og lå under. Og så har vi da et nytt kart som da viser nå litt tydeligere disse grunnkretssakene. Altså du har Rottnes 1 og Rottnes 2, som jeg var inne på, det var jo Rottnes. Men så kom det jo boligfelt her, som vi da til daglig kaller Kavan, og det kan jo forklare litt om. Men i alle fall, da ble det etablert en ny grunnkrets. Det er Rottnes 2. Og så har du da på denne siden av elva, så har du alle disse grunnkretsene rundt Årnes, Østmo, Årnes, Rognes, og videre oppover her, som er på Skreksrud, som er den delen som da hørte til Årnes. De som var på andre siden av Skreksruddalen, som vet hvor det er, det var hørte til Østgård i sin tid. Men så har du da altså Rottnes skala da. Og det er jo gamle gårder. Og de blir rydda i eldre jernalder, som det står, altså fra før 800. Og fra å være én gård, er det skjedd både delinger og sammenføyninger, både før og etter Svartedauden. Men det består i dag av 5 gårdsbruk. Hele Rottnes området har fra langt tilbake i tiden populært også blitt kalt, eller benevnt som Kanan, etter hvert mer som betegnelse på tettbebyggelsen. Jeg vet ikke om det er så mange som har hørt om Kanan, men det har vel noen. Jeg er vel oppvokst i min tid som lærte bibelhistorie og som husker det. Altså det forjettede land, det lovede land, the promised land. Så Rottnes ble jo kalt Kanan fordi det var antagelig av de mest fruktbare og tidlige gårdene rundt omkring i Årnes ned til elva. Så har jo det blitt bestyrket da gjennom visse historier om åpning av Årnesbrua, hvor han, Johan Rottnes var med Dr. Wickman og skulle kjøpe noe fludier til åpning av Årnesbrua i 1909, og da var det jo ikke polet etablert, så de var også en vinhandler da, og skulle smake til det de skulle ha av fludium. Og da var jo Wickman som førte ordet og sa du får la etter hvert smake på det, og du får også la konsul Rottnes smake da, sa Dr. Wickman. Og da måtte han innhandle og spørre, ja, hvilket land representerer de da, herr Rottnes? Kanans land, sånn. Og siden så ble han kalt konsulen av Kanan. Den har noen hørt, men den er jo, men om Kanan hadde oppstått før det, det vet jeg ikke, men i alle fall ble det bestyrket da. Så har du da, dette er jo et bilde som er fra ned mot elva, før brua kom i 1909. Og da ser du at der ligger ferjemannens hus. Og der ligger fegelverket som da i sin tid ble etablert av Gudmund Sørensen fra Østre Rottnes på 1780-tallet, sammen med Ole Fenstad som da hadde Vestre Rottnes. Men så ser vi da over, så vidt vi kan se, så ser du over til veien som gikk over jernbanen og ned til fergeleiet der. Og da er det ikke så godt å se, men du ser jo for så vidt jernbanen her og ligger her, og steingården ligger bak her da. Så det er jo et bilde som er etter at jernbanen kom selvfølgelig, men
Og så har vi Rotte skole. Det er den første ordentlige skolen som ble brukt i Årnes og Rottnesområdet. Og den ble satt opp i 1864. Og nå er det enda Rottnesletta. Nå er det forskjellige navn på denne sletta der da. Det brukes jo Rottnesletta, men andre som vi, noen andre bruker et litt mer odiøst navn på. Men, men vi kalte det også Rovnesletta, men den ligger jo i enden av den sletta som går forbi innkjøringen til Rottneskala, altså bortover mot Ålesund. Og på toppen der lå Rottnes skole, og da gikk jo veien over bak Lund på Rottnes, for de som vet det, og bortover slett eller kanten over der. Noen ser jo nå at det har hogd veldig mye på høyre siden der. Det var jo raskanten til det store jordraset i 1320. Så nå ser man jo det tydeligere, men oppå blinken der, der gikk jo den veien som kom fra fergestedet og over Gala og bortover veien. For da var det jo ikke noen vei til Ålesund på den måten som det er nå. Men det ble nedlagt da i 1910, når bruforbindelsen til Årnes kom i 1909. Og elevene ble overført til Årnes, men også noen til Lillerommen da, som senere skiftet navn til Ålesund. Men skolehuset ble da i 1912 kjøpt av familien Råholt og ble tatt ned og satt, på, satt opp som Råholtgården på Årnes. Men det var jo en annen som kjøpte da den råtne senga, men jeg skal se på litt senere. Men den første læreren som var ved Rottnes skole, det var Gabriel Gausdal. Han var tilsatt i 1882 og var der i 11 år før han flyttet over til den første ordinære skolen på Årnes, som sto ferdig i 1894. Etter han kom da i 93 Jens Christian Jonassen. Og han var lærer der til skolen da ble nedlagt i 1910, og så fortsatte han da i Lillerommen. Det er et bilde av lærer Jonassen, ja, med lærerkone, og første raden er nok bekledd av hans barn. Jeg har ikke noen navn på dem, jeg hadde jo ikke det, men altså ved å gå i kjerkeboka og litt forskjellige, se når de ble døpt. Han hadde med seg tre stykker når han kom fra Nord-Norge, men så etter hvert så har vi sett, så døpte noen i Årnes, og så døpte noen i Nes, og så har vi funnet ut at vi har funnet navnene på dem. Men i hvert fall de yngste, og vi vet navnene på dem. Men sånn kan man finne ut når man driver og leiter i forskjellige. Han var, der står det litt mer om han da, men han var født i Velsfjorden. Ja, vi skal ikke gå noe mer inn på det, men han bodde da på Lillerommen til slutt. Så var det Rottnes Eng som jeg pratet om da, men i 1896 så fikk August Pedersen fradelt bruksnummer 4 Rottnes Eng fra Nedre Rottnes. Der oppførte han en hovedbygning som han tok med seg fra snekkerstua. Der var det en Per Snekker som var faren til denne her da, som hadde satt opp den, og som videre hadde stått på knebrøtt, samt stabure som fortsatt står på egnen. I 1912 overtok han også bruks nummer 2, som var tomta til den gamle Rottneskolen. Den sølve skolebygningen som nevnt, da, den ble da solgt til Christian Marius Råholt fra Oppaker. Så har vi noen koselige bilder da, etter at brua kom. Og da er det beitende kuer fra Østre Rottnes ved Årnesbrua på 1950-tallet. Og så har vi dette fine bildet her, som jeg har fått av Toril Hågenrud Vennevold. Og da ser vi jo, jeg vil si det sånn, dette er jo fra min barndoms grønne dal. Og den var jo veldig grønn på den tida. Men vi hadde jo da fortsatt Oppbakken Rottnesenga som bodde. Vi ser, det er det er huset mitt, som jeg vokste opp i. Jeg er så vidt med på det bildet. Men ellers så ser vi jo maskinsentralen, og så de bygningene som kom litt tidligere, og så er det huset til doktor Riser, som fortsatt bebos av en yngre doktor Riser.
Men da ser man også over til Årnes da. Og brua den går der, og så ser du jo da disse områdene rundt brua. Men det er, da får jeg si, det er et glimt fra vestsiden over til østsiden. Ivar Iser kan vi da gi et litt... han var jo lege på Årnes fra 37 til 86. Først med kontor i Slettvollgården, og så flyttet den til sentrumsgården da den var ferdig i 62. Men det var ikke så mye leger på den tiden, for frem til 53 var han og Leif Øverland eneste lege på Årnes område, da Torgeir Asdal startet sin lokale praksis i Blomgården i Kirkeveien i 53. Dessuten så var han jo huslege da, vi som bodde omkring der, vi datt vi og slo oss og måtte sy noen ting, så dro vi jo til han. Det var ikke noe timebestilling på det, så vi mange rundt anså han som en huslege som kunne oppsøkes til de tidene litt, som vi hadde behov, og han hadde vel også det. Men han ble jo da erkjent for visse ting. Han fikk jo kongens fortjenstgrad i gull, og han var også dekorert under krigen med deltagermedaljen. Han var jo, ja, han var veldig aktiv under krigen, da, for å si det sånn, og måtte jo rykke ut til de utroligste plassene. Riser og Skrøder, ja, det er jo også en historie. Det blir jo litt mye sånne om og menn, men lite om akkurat de gårdene vi har tenkt å prate om. Men det var også en episode da, selvfølgelig, hvor jeg sa at disse drogneskarene, de hadde jo tilkjøles. De måtte kjøre inn fra nedre Hagavei og over jernbanelinja. Og det gikk ikke alltid så bra. Og det skjedde jo da i 52-53 i alle fall. Skrøder var jo residerende kapellan, han da bodde på kapellangården, altså den gården som er nærmest brua på Årnes. Den andre, det er jo der Dag Rognes fortsatt har gård. Den andre kapellangården er jo, det er der Presthaget er boligfelt nå, blant annet. Det er jo en egen historie. Men det var jo så at Skrøder, han skulle over en jernbanegang litt lenger bortover, ved Linderud-overgangen, trolig, som det het. Og der mulig han ikke hørte så godt, eller i alle fall ikke godt nok. Toget kom og kjørte på ham, og bilen ble dratt ned noen hundre meter nedover, og så veldig skrapete ut, men ja. Utrolig nok så gjorde han seg ikke så veldig mye da, men han mistet vel bevisstheten. Og doktor Riise ble jo da tilkalt for å se hvordan dette hadde gått. Og når pastor Skrøder våknet opp og så opp i åsynet til doktor Riise, så sa han: «Jeg trodde jeg hadde kommet til himmelen, men da jeg så doktor Riise, så skjønte jeg at det ikke var der.» Ja. Han fortsatte jo en del ting til, da. Han bodde jo på Prestegarden da, som det var den der ene kapellangården som ble kalt, for det var jo en gård som ble konfiskert av kirkedepartementet i 1892 for at de skulle ha en gård til residerende kapellan i Nes. Og den var jo bebodd av forskjellige prester fram til 1960, når da den presteboligen i Banklia ble bygd og innflytt da. Det var vel Jonsbu da som var den første som bodde i den presteboligen der oppe. Så er det litt annet bilde av Kanan, litt senere, men det var i svart-hvitt. Og da er det flere hus som er med bortover Vangsveien og litt forskjellig der. Og så har vi det som jeg sa, vi så maskinsentralen som lå nede i Lia på det andre bildet vi så, og med Melby-salen i andre etasje. Og som vi som bodde der, vi kalte det, det var samfunnshuset på vestsida. I den salen som er da der borte, der var det en stor sal som ble brukt til øvelser, guttemusikk, voksenmusikk, skyttebane, festligheter. Vi hadde jo det vi kalte Kanan-landet da, hvor han
Arve Vennevold på Østre Rottnes arrangerte hver i mars måned. Det var skirenn og skyting med luftgevær, og det var altså, vi gikk jo løyper rundt omkring i området der på sånn, ja, vi skulle gå likt hver to runder da. Der var jo sånne måloppdagelser og litt forskjellige spørsmål innimellom da. Så det var jo storveis, men det, vi hadde jo juletrefester, vi hadde jo andre mer voksenfester som det het, og det var det jo. Og der deltok jo Melbykara, som da eide dette komplekset her, både maskinsentralen og den salen der oppe da. Han var jo en snill og medgjørlig mann, han Søren, som da var sjefen der borte, men det var ikke mye som ble betalt i husleie av det da. Men da får vi se litt mer på Melbykara da. Der er de i sine egne personer, Ingvald og Søren og Ole. Det var jo en Søren i midten som var eier. Faren hans var jo fra Yn. Han solgte jo den i mellomkrigstida. Det var jo dårlige tider for mange bønder, men faren hans var jo ordfører for Bondepartiet i to perioder. Så han var en oppegående mann, og han drev jo sagbruk og skogsdrift ut på Yn. Så denne Yn-skogen var jo fortsatt i Sørens eiendel når han overtok etter faren sin. Der står det litt om han da. Og så har vi, hvordan ser maskinsentralen ut i dag? Det er litt annerledes. Så det var jo da han Magne Langeleite som han kjøpte Årnes Møbler i 1977. Men han drev forretningen videre under navnet Langeleite AS, og i 1985 fikk han kjøpt bygget som maskinsentralen holdt til. Og for den maskinsentralen gikk også konkurs da. Det var jo, maskinsentralen var jo, for å gå tilbake til det, var jo bøndenes egen verste, kan vi si, forretning. Og som de fikk reparert sine landbruksmaskiner, og kunne reparere litt selv. Men når liksom den der grensen mellom det å reparere selv og få reparert ting ble litt diffus, mer og mer diffus, så ble det vanskelig å fakturere det som virkelig var nedgått av timer. Så det var vel en av årsakene til at det gikk ikke så bra etter hvert. Men det gikk jo veldig bra på 1950-tallet når man drev med disse bakkeplaneringen i Nes, som ble gjort på en stor måned. Ja. Ja, så var det da Langeleite, han kjøpte den og etablerte da, og bygde om da, familien bygde jo om det som var der, og la på en etasje, og det var jo åpnet det i 1987 da. Men nå er det neste generasjon som har overtatt i 2000, med sønn og svigerdatter. Det er jo en forretning som har vært vellykket og har et stort omland i forhold til sine møbler. Og så er det en liten sånn, ja, hva skal vi si, en morsomhet da, også fra Vestsida, at 7000 mann forlot Rakkeie med over 1000 kjøretøy, øvelse Elg 1 avblåst tirsdag, det vil si det var søndag 17. oktober, kom kong Olav til Nes for å se på den store militærøvelsen i distriktet. Han ble mottatt av høye militære sjefer på Årnesbrua og under et opphold ved Dals kiosk, orientert om øvelsesopplegget av oberst Leif Skanke. Og bildet viser da kongen, og i det han kommer ut av bilen og blir møtt av sjefen for hæren, generalløytnant Harald Løken. Ja, dette sto i Rønnes i 19. oktober 1966. Så det er jo en sånn liten morsomhet. Nå tror jeg klokka er 10 på. Jeg vet ikke om vi skulle ta en mulighet for noen spørsmål. Jeg kan vise en par bilder til. Jeg tror ikke jeg får gått gjennom disse, alle disse her sakene som jeg visste jeg ikke kom til. Men jeg har noen sånne
Altså disse her gårda som jeg pratet om, da, de er jo mye bilder og sånn. Det er enda mer i den boka som kommer. Det er jo denne Bjørk og Haug, jeg kan nevne litt om det. De lå jo ikke så langt unna hverandre når man ser geografisk, men de var en slags tvillinggårder, de jo, som utvekslet forskjellige. Og, det var jo også noen presteboliger med klokker og prester som bodde der på begge steder. Til slutt så var det jo han Halvor Haug fra Haug som kjøpte Bjørk i 1947, og som, nei, unnskyld, i 1905, men som solgte Bjørk i 1947 til Palme Lund, Albert Palme Lund. Ja. Så der gikk vi litt fort på det, men der var det var liksom sånn prester og klokker og prester og klokker om hverandre. Og det samme er jo på en del andre av disse gårda. Nå skal jeg bare gå ned til en par. Ja, vi har jo dette med Søndre Rottnes, og det er jo spesielt fordi mor til høyesterettsjustitiarius Pål Derg var jo fra Søndre Rottnes. Og han gjorde jo store ting under krigen, og var jo hjemmefrontsleder. Og han var, altså, skal vi si, det som var hjemmefronten, det er jo liksom litt diffust, hvem var hva der, du hadde hjemmestyrkene, men han var også leder av hjemmefronten, sivile del, som ble nødvendt. Og der hadde fokus. Pål Derg fikk utskilt han da fra Søndre Rottnes et sted inn på skauen. Og der er det hytta som er fortsatt i dag, som er da i hans sønn eller sønnesønns eie fortsatt da. Og der var det mye møter og virak under krigen. Han hadde jo besøk av da Milorg-sjefen selv, Jens Christian Hauge, og andre slike storheter som planla forskjellige ting rundt omkring i området. Ja, der er noen bilder av, for eksempel, i 1934 så var det da bygdeutstilling på Søndre Rottnes. Og det var altså den, hvor ligger dette hen? Jo, du ser på toppen der, så er det da ligger Sommerom. Men dette var da så liksom på hitsida av den vannsveien som går der nå da, så du kan tenke deg, der var det jo ikke noe hus fra før. Så det var også en aktivitet da. Fyrihagen er jo, fordi det var også eid av sentralkirkelige institusjoner. Ja, altså det var katedralskolen i Oslo som eide den gården da på et tidlig tidspunkt i middelalderen. Ja, dette blir litt flyktig, men uansett, det var en kraftig dame. Disse folka var altså forfedre til de som kommer etter. Ja. Men så var det gårdene på østsida, der har vi også den delen som er omkranset av det som hørte Årnes krets. Og der ser vi der Fossum og Årnes og Kjus og Drognes og så videre, og de har jo da beskrevet nøye i den boka. Og Fossum, jeg får ikke gått gjennom det nå, men der har jeg jo historien. Og så har du da det første skolebygget, og da går vi over i skolene da, og det er jo også presentert med masse bilder, og skolebyggene som da etter hvert kom på Årnes. Og det er den der som lå da ved den gamle brannstasjonen, og som ble flytt til inntil rådhuset og brukt til forskjellige formål, blant annet jordkontor. Det var andre bygget som da ble bygd i 1894. Og så har du, der har du de som var lærere der, og så har du tredje bygget som var bygd i 21 og varte til 87, hvor da skolen på Lundi ble bygd. Så skal vi se, så skal vi bruke litt tid på dette kartet her. Der ser du at det er streket opp litt rundt med streker. Og da ser du at, var det litt dårlig? Ja,
Da er det som er på oversiden av den streken, det hørte til Ålesgård, det som er innenfor de strekene der, det hørte til Drognes. Det var en enklave som Drognes, altså Kapellangården, hadde i sin tid. Og hvordan den ble etablert midt imellom Ålesgård på begge sider, det er altså litt usikkert. Men det var vel så at av og til så spilte man litt poker om både skogeiendommer og andre arealer, så det kan godt hende, det var sånn det også. Men der har du der det nye store Ålesgårdskvartalet da, men der lå jo Drogvin, altså skotommene sine. Og Drogvin, det var jo utparslert fra Drognes, så det hørte til Drognes, hele den parsellen der. Og da ser du at overfor der, så er jo da, det er jo der som Ole Tønsberg har husene sine. Her er det jo det som Helga Weng, den som er Kari Aalerud, bor på nå. Dette er det som Harald Evli fikk som erstatningsbolig når Munkløygården ble revet, som var lenger ned i lia her, og så videre. Så dette er, og da ser du, dette har da gårdsnummer 169, og det er 168. Så da er det er sånn som det ser ut i dag, og ikke alle er like fornøyd med det, men sånn er status. Og da var det jo sånn at han, når Kapellangården ble solgt til, i 1892, ja, så hadde jo han, Anton Bodding, som eide den Kapellangården, han hadde dette området, så han flyttet til et gård der som het Østby, som da egentlig er den eldste gården som er observert på Årnes. Den ble nok bygd i 1865, og folketellingene viser hvem som bodde der da. Men han, Anton Bodding, solgte til Munkelin i 1902, så han satt opp Munkelin-gården og skilte ut, så det fikk bruksnummer. Altså 100, eller bruksnummer, ikke bare én, men altså et nytt turbruksnummer. Og så resten som var igjen, solgte den til Christian Grue i 1903. Og da Gruegården ble da altså bygd i 1903, og Munkeligården i 1902. Men før det lå en gård som het Østby, som da også var landhandel og skysstasjon. Så det er et interessant felt som kan ses litt nærmere på, men det som er helt sikkert er at det står i grunnboka, og som jeg da har fått konferert med Jan-Erik Horgen, som sitter bak, jeg ser den ikke nå, men jeg så den i stad, at der står det i den matriklen der at Anton Bodding betinget seg å få leie et rom i det oppførende bygg. Og det var i 1903. Altså var den satt opp i 1903. Så det er liksom litt rekkefølge hvilke gårder som kom til på forskjellige tider. Ja, da tror jeg vi tar en liten pause og så litt spørsmål. Hvis det er noen som har det, så kan jo du dirigere det da, Aina. Kanskje. Er det noen som har noen spørsmål eller kommentarer? Vi har jo for eksempel Elin her. Du har jo hatt en hyggelig samtale med Øystein. Vil du fortelle hvilken gård du kommer fra? Det kommer ikke langt nå. Det kommer ikke, vent litt. Det kommer en annen som kanskje... Det kommer en annen. Tar du ordet? Ja, så prøver jeg. Da vil jeg bare vise deg. Ja. Elin. Vær så god. Nei, Bjørk, det ble jo da kjøpt av Palmer i 1947, men Palmer, han hadde da
egentlig kjøpt Kjus i 1934, fordi Kjus gård gikk konkurs sammen med mange andre gårder på den tida på grunn av skal vi si, litt laboriøse investeringer i en skog i Sverige som heter Ulfskogen. Som de var jo, de satt jo som representanter i Nes Hovedsund Sparebank, disse gårdbrukene, i direksjonen rett og slett. Det var før det ble en banksjef. Og de, kan vi si, var vel litt løsløpende med å love seg selv penger for å kjøpe denne veldig attraktive Ulfskogen da, midt i Sverige, som da viste seg å være nærmest uthogd, og det var jo ikke noen særlig penger til å betale renter og avdrag, så det var jo en medvirkende årsak til at Nes Hovedsund Sparebank gikk konkurs. Selvfølgelig andre ting også, og det var jo bare Rudnes Sparebank som overlevde dette her, senere kalt Rønnes Sparebank da. Men da kom Albert Palmer fra Ørskog og kjøpte Kjus i 1934. Men så klarte da Kjus-familien å ta den tilbake på odel i 1939, like før fristen gikk ut. Men Albert fortsatte å drive Kjus gård fram til 1952, selv om han hadde kjøpt Bjørk i 1947 av Halvor Haug fra Haug. Og så videre så ble det jo generasjoner etter det da, som jeg har fått mye fine bilder av Elin. Og Elin ble jo inngifta med en Viggo som er sønn til Robert. Og så er det jo da etterkommer etter deg som da nå driver gården. Så det. Ja, men jeg må jo da nevne i tillegg til at jeg har fått fra Elin, så har jeg jo vært rundt omkring på alle disse gårdene som jeg har pratet om nå, som jeg ikke har fått pratet nok om, men jeg har vært på besøk og fått velvillig mottagelse, så jeg har fått mye bilder og dokumentasjon. Disse bygdebøkene som vi har her, som er skrevet så flott av Tor Ekselberg, gardshistoriene, utrolig mangfoldig, men de går jo fram til 1960. Så for disse gardene som jeg nå har nevnt her, som jeg da har, som kommer mer presentert i boka, som kommer på vårparten, så vil det jo gå fram mye mer om de detaljerte historiene omkring det. Det er noen av disse gardene som jeg fortsatt ikke er helt ferdig med, men i alle fall så har jeg vært på Østre, Vestre, Søndre, Bøler og Tveitau og Haug, og jeg har snakket med hun som er med Lina Lund Aamodt, som er på Aamodt nå. Og jeg skal få komme mer tilbake til henne, så jeg får jo en oppdatering, da, for å si det sånn, på disse gårdene som jeg har tatt for meg. Det blir jo en slags gardshistorie og oppdatering fra 1960 opp til i dag. Så det er jo for så vidt kanskje en nyttig oppdatering. Men så kommer jo da alt det andre tillegg, som man sier. Først får du tro på det, og så får du alt det andre tillegg. Men det blir jo, som vi sier, regner med at vi får kanskje to bøker med 350 sider i hver. Så det blir et stort omfang. Og vi har jo litt den kvalen, skal vi ha så mye stoff. Og så er det interessant at man først har kommet over dette stoffet, og så får formidle det videre i bokform. Da. Og kanskje en dag i mars, og så får vi, kan vi si, spare inn to til julepresang utpå høsten. Ja, så det er noe litt om gårdhistorien generelt. Ja, ok. Jeg lurer på om du må ha to bind her på fredagspåfyll også. For du er fortsatt mer å komme med. Ja da, det er jo håpløst å komprimere ting, men da ble det litt overflate
pirking da, for å si det sånn. Så, men som sagt, da står det litt mer i disse bøkene. Satser vi på at vi kommer tilbake. Nå har det jo seg sånn at det har jo kommet to bøker om Årnes nå. Vi har jo enda en Årnes-forfatter her. Og det som jeg slår meg som veldig morsomt er at dere har jo to helt forskjellige forfatterstemmer. Så det er jo veldig interessant at det kommer to bøker om Årnes som er så forskjellige. Dere har begge bilder av kua i sentrum. Men ellers er det veldig som dere utfyller hverandre. Forskjellige perspektiv. Ja da, det blir jo litt overlapp. Det er klart det blir det også da. Men, mest bare men, kuene, tror jeg. Kuene var veldig viktig. De var det! Ja. Og så må jeg få lov til å si at din bok, den kommer. Så her ble det en liten forsmak. Og så har vi gjort det litt omvendt også. For i dag så skal dere, kan dere få lov til å kjøpe en bok som dere kommer til å få høre om på fredagspåfyll i januar. Og det er altså denne boka her. Herlig! Det er Amanda. Og forfatteren har vi sittende her, Tom Figge, så ikke gå etterpå, men bli her og slå en prat med Øystein og med Tom. Og så får dere bla i bøker som er skrevet, høre om bøker som kommer. Og så neste gang så skal vi da ha besøk av Inge Fagervik, som morsomt nok har hatt en lignende reise som Fritz Wallström. Han kommer fra Namsos til Årnes og er veldig, veldig engasjert i stedsutvikling. Han er planarkitekt. Og vår egen Kristine Wist kommer for å fortelle om planavdelingens planer, nye planer for Årnes. Så skal du få en bok av meg som jeg er litt usikker på hvor jeg la den. Tusen hjertelig takk for at du kom i dag. Jeg har jo så vidt nevnt for deg før. Du ser denne boka, Folkeliv og Fossebrus. Den handler om oppbakker. Så begge forfatterne som vi har her i dag, som nettopp har skrevet om Årnes, kunne kanskje tenke meg å komme med en liten oppfordring til at vi får to bøker kanskje om oppbakker neste år. Det kunne vært noe. Fritz har vel bolig. Jeg har bodd der. Ja, historie der. Jeg har vært lomteboing. Ja, ikke sant. Så du er assosiert medlem. Ja, ja nei, dette høres lovlig ut. Tusen takk. Tusen takk. Takk til alle dere.